endelig Felixen sin tur å få lounge access med Morten. Da var det rett i kakedisken. Det er jo bare for å synes jeg grovt. Touch av Norge. For å fortsette vi slapp da. Kom meg godt hjem fra Kroatia. Det var en jævlig bra uke. I går kveld så klarte resten av laget mitt i tyske Bundesliga å vinne første finalen. Noe som er helt sjukt faktisk. Så om en uke så er jeg med å kjempe om titelen i tyske Bundesliga. Å vinne hele driten. Noe som har vært helt sjukt. Så denne uka her nå blir det fokus på rehab og gjøre så klart det. På hjemmebane i Norge. Så det blir vel kanskje ikke kjempespennende, men vi får se. Dukker vel opp noe, regner med. Bundesliga. Tricepsen begynner å bli ok. Så tror jeg ikke det er noe mer skaderisiko, men ikke vits å drite seg ut da. Men, får jobbe jævla bra fysisk nå en uke her i Norge, altså. Får bare dunke på helga, ass. Ellers jævla lite innholdsrig uke da. Optimalt for en vlogg. Så får egentlig bare sanke treningstima, og så og kjørte ut alt i matchen på søndagen, ass. Jævla viktig. Altså, jeg er veldig usikker på pakkingen her, ass. Jeg har aldri hatt med så lite på en treningsleir før. Så det er en sjanse for at det er en sjanse for at det er tom for boksere etter to dager på samling, for å si det sånn. Ny tur, nye muligheter. Jeg har 5-6 dager i Norge her. Trent bra fysisk, men nå er jeg på tide for Bundesliga, så i morgen blir finale. Jeg reiser til Tyskland nå. Deretter direkte til Tata med kun håndbagasje, så kommer det bli en, spennende uke det her, ass. Da er jeg frem. Hatt en natt på hotell. I dag er kampdag, søndag. Vekta under kontroll. Så er jeg jo i halvno to timer før innveien. Og siden det er litt sånn hemmelighetsgreie i taktikken til lagene, så er man jo sett fanget i garderoben nå i to timer da. Så er jeg jævla utaktisk å være tidlig ute i dag, men sånn er det. Så eneste jeg får se av hallen er faktisk det her. Jeg tror det blir jævlig fett. Det blir kult, ass. Så er jeg jævla frem til å bryte i kveld. Så får jeg se. Det får gå som det går. Og så er det bare pakk kofferten rett etter match og reise til Ungarn på treningsleir. Da kjører jeg går, da. Falsk alarm. De slapp meg ut. Digg. This is gonna be the destruct of myself. Yo!
Augenblick genießen. Diese nassen Weltmeisterkopfhörer gebe ich nur dem linken Felix. Bring ein bisschen Siegesschweiß drauf, komm. Dankeschön. Danke. So eine Ehre. Ja, Felix Baldauf. Ja, Felix. Freut mich. Mich auch. Vielleicht eine kurze Erklärung nochmal, woher das gute Deutsch. Ich habe es gerade schon gesagt, wenn mich nicht täuscht, in Sachsen-Anhalt geboren. Richtig? Geboren, genau. Vielleicht kurz was sagen. Wann ging es denn genau noch? Det ble seier, 2-0. Kontrollert. Kunne vel gjort mer, men jeg måtte safe den her. Altså, fy faen, det var jævla mye press. Det er en pliktseier, og da tar det bare seieren. Altså. Skal ikke gjøre noe sånt der. For jeg bjør til helvete ut av publikum der, da, for jeg kjørte en dobbelt bicepsflex etter matchen. Så det var fint det. Populær på bortebane. Vi ligger under. To kamper har ikke gått som de skulle. Og det kan bli tøft, ass. Så det er faen ikke sikkert vi tar titelen her. Men håpet dør sist, så vi får se. Snakker vi. Jeg er så svett og stresset nå. Kom inn på flyplassen 3 kvarter før flyet gikk. Rakk å kjøpe meg en hotdog. Bare kom seg rett ombord. Fy! Så jeg bare flyger ned solnedgangen, holdt jeg på å si, men den er jo over den. Jeg flyger ned i natta og ser hva den bringer. Så det er neste stopp, tatt jeg.